Get him! Get freaking dead! Det var Trident, sånn! Det var Trident, sånn! Og du, kompis, ikke nærme deg skilpadden min! Nei! Pass, kompis! Pass deg! Riktig god dag, alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny episode av Minecraft Skyblock. Hvis du enda ikke har abonnert på min kanal, så må du ta og gjøre det med en eneste gang. Og så må du ta og huske å legge igjen en stor tommel opp på denne videoen her. Vi har kommet oss veldig, veldig langt og se på hvor fantastisk det her ser ut. Altså, jo hvor mer trær det er her, jo hvor mer liksom grønt liv det er rundt her, jo hvor mer liv blir det på nøya her. Og det kommer i alle fall til å bli litt annet av oppdragelsen det også gjør i denne episoden her, og det er å lage enda mer liv på denne fantastiske øvres. Jeg slo opp et trær her, men det tror jeg må kappe ned igjen. Som du ser, så skjer det veldig, veldig trangt ufor treet der. Jeg skulle gjerne ha det litt høyere. Jeg har også bygd et helt nytt hus her, samme som det her, bare litt lenger. Og så bytte jeg ut det der da, med granite og bricks. Altså, who cares? Så det som jeg har lurt lønne på da, i siste, det er jo en ganske da, altså bytte ut det her med både birch og diorite som vi har her. Vi skulle ha det samme stilen som vi har på den her, akkurat her. Jeg er veldig usikker. I den her så mangler jeg selvfølgelig gress, men det som er greia da, folkens, det som er greia, det er at jeg ønsker ikke å grave så veldig masse her, når dere ikke ser på. Jeg ønsker ikke å gjøre så ekstremt mye arbeid når jeg ikke filmer denne videoen her. Hei, her fikk vi enda en turtle, og vi fikk jo en skilpadde i forrige episode, vi gjorde det, og hvor var det han? Altså, jeg trodde han hadde stukket av, men selvfølgelig, skilpadden tiltrekket seg nærmeste vannskilden, så det som var nærmeste vannskilden her, det var jo selvfølgelig under den komposten her, kanskje er det noe det vokser ennå. Så det vi skal også gjøre i dag, vi skal ta og transformere vannet her, bort dit, og selvfølgelig, ja, du ønsker å komme dit. Jeg hadde ikke suttet opp den her når den skilpadden her hadde kommet dit, så han vil mest sannsynlig bare oppholde seg rundt her, så det er jo egentlig supert. Skal se, så da har flyttet mikrofonen litt lenger inn mot munnen min, så dere hører på hva jeg sier. Men det vi skal ta oss i dag, som sagt, vi skal ta oss og fylle inn det her, så jeg tar bare og kjører på. Jeg krysser fingrene for at jeg har gjort det her riktig. Jeg er veldig usikker, men vi bare tar og kjører på med eneste gang. Så da får vi bare ta oss og hoppe inn her nå, og så tar vi oss og henter enda en bøtte, som vi har en eller annen plass her. Altså, jeg hadde to stykker. Der vet du, nå hadde vi tre stykker nå. Oh, god damn, Jesus Christ, så fett. Ja, det er nydelig. Så jeg kjører opp en der, der og der, nydelig. Sånn, og så er jeg bare fylt på her fra den infinite water sourcen her nå. Jeg tenker jeg skal ta og så lage en liten well, altså jeg vet ikke hva det er på engelsk, men liten sånn litt brønn etter, brønn etter. Nå skal jeg ta og så sette her. Men først skal jeg ta og så fylle inn det her nå, så vi vet i alle fall at skilpadden ønsker å komme seg dit. Og det håper jeg virkelig. Men mitt største spørsmål er hvordan i alle dager parrer jeg skilpadden egentlig? Ikke at det skal skje på det, men hvordan i alle dager parrer jeg skilpadden? Så da har vi kommet oss sånn at sola begynner å gå ned. En fantastisk, en superherlig solgang, altså. Ingenting er bedre å avslutte dagen enn en sånn fantastisk solgang som her. Det som er min store bekymring nå, det er jo selvfølgelig at det er litt gaps and holes. Den fyller seg egentlig ganske fint. Og jeg er sikker for at dotten her, og det skal ikke skje. Men altså, det er det store problemet som er det her. Altså, jeg er litt usikker på om det løser seg når jeg putter vann i midten her nå. Når jeg fyller vann i midten. Vi får altså se. Hopper ut hit, og så bare prøver vi. Skal vi se? Det blir i alle fall på ett nivå som er den nivåen der den er i. Så det vi må ta oss gjøre da, vi må ta oss opp noen bloks her, og så må vi egentlig bare ta oss og fylle det inn. Og det er mye strev, og det er ikke tegn på det først. Det er skammelig, det er sørgelig, og det er skammelig. Skal vi se, vet du, nå gjør du det litt enklere for meg. Men altså, første gang nå så skal jeg bare ta oss og fylle inn så mye som overhovedet mulig her nå på bunnen. Så kanskje, ja, skjære, kanskje det hjelper seg. Skal vi se, nå jeg prøver bare en siste gang nå. Jeg prøver bare å smekke den siste av vannet her, noe som er så litt enklere også. Skal vi se? Nydelig. Der da. Ja, fantastisk. Ok, nå kjennes jeg. Hæ? Halla kompis, halla. Ser du det? Ser du det? Masse sånn, masse ting du kan kose deg med, så slipper du opp å stå her. Og du da kompis, du da, som er langt borte der, for å kose deg i veten og potetene og alt det som er. Du kan ta selvfølgelig for at du kommer hit og kose deg her. Og se her da. Der da, nydelig. Ok, det fungerte jo perfekt. Teorien min det er at det på en måte kom til å bli litt problem. Det hadde ikke noe å si det hele tatt. Det er en liten gap her nå, that's it. Men den tror jeg fyller seg veldig, veldig bra nå. Der, nydelig, og så får vi bare se refleksjonene fra vannet her. Hei, folkens, hei, det er konge. Det er så nydelig. Jeg digger det så utrolig masse. Så da skal vi ta og så legge oss og søv, og så skal vi ta og så bygge denne brønnen etterpå neste dag. Hva vil skje her nå, hva da? Er det i hvert fall en ny dag? Halla, kompis, halla. Hvordan går det med deg? Koser deg.
Du skal få lov til å kose deg borte her også. Jeg har litt andre i inventoren mitt her nå. Blant annet lily pads, fire coral, tube coral, seagrass, horn coral. Og så masse spennende greier som skal ta oss plaster ut her. Så da kjører vi bare på å plaster ut noen her. Jeg har noen der, kanskje litt seagrass her nå. Tube coral. Litt sånn usikker på faktisk om det er sånn man bruker dem. Men jeg tror i alle fall det gjenspiller seg. Kjem i alle fall kanskje det å gjenspille er ganske så fint her. Nå tror jeg det er puttet opp så mye som mulig. Fantastisk at jeg også fikk noe blått da. For det synes jeg er veldig, veldig kult. Jeg digger når folk har blått, altså ekte stormfarger. Altså det brunner for skikkelig stormen. Det er nydelig. Sånn, og så enda en tube coral. Kan egentlig bare ta så kose seg på baksiden her også. Ikke at du skal ta og gjemme dem, men det må være litt en liv her og der. Og så har du egentlig vært ganske koselig om i alle fall du kan ta oss til å ha litt knutepunkt. Hvor du kan for eksempel ha en lillepad der og her. Så vi kan bare ta oss og hoppe over til øyet her fra en direksjon der. Fra den der og fra den der. Enkelt og rett, og sånn er det. Og da kompis, da kan du egentlig bare ta oss og kose deg så mye som du overhovedet vil. Skal vi se? Ja da, ja da, bare kom ut, bare dra ut der. Kose deg, svøm. Kose deg masse. Du har all grunn til å gjøre det. Vær så god, kompis. Jeg tenker at jeg tar så enkelt rett å bare kjøre og brønn her nå. Ikke så langt inn mot hit, men kanskje, ja, cirka her. Sett opp to der, to der, to der og to her. Så får vi i alle fall litt struktur på det. Kanskje jeg plasser den litt lenger bak. Jeg tror kanskje at jeg også gjør det bare for sikkerhetens skyld. Så jeg ikke tar alt for mye. Altså, jeg tenker jo selvfølgelig ikke å ha absolutt alt av wood her. Av både lys og mørkere wood. Det gjør jeg overhovedet ikke. Jeg må selvfølgelig få litt gress så. Sånn, jeg ønsker å ha gress på den her. På hvor det da skal være litt sånn gårde. Rett og slett. Sånn, der og der. Så får vi i hvert fall hentet der inn fantastisk. Satt vi dem her, og på den delen her, som dere sikkert vet, i brunnen, så skal vi selvfølgelig ha vannet vårt her nå. Så da skal vi se, jeg har litt denne spurt trapdoors, jeg har litt av dem. Jeg skal da også kjøre på med noen trapdoors her nå, litt denne buttons på siden her. Gjør vi det pent og pyntelig og bare setter dem opp på den her nå, sånn som det der. Og så er det stort spørsmålet mitt. Hvor er det vi skal ta og ha, eller hva er det vi skal ta og ha av cobblestone wall og fence? Hva er det vi tar og kjører på? Jeg er litt usikker på om vi tar og kjører på med wall som det her, sånn at jeg hadde bare fem cobblestone bricks igjen, liksom. Ikke bricks, men fem cobblestone. Jeg brukte alle sammen på wall. Jeg er litt usikker på om man skal ta og bruke spruce fence, eller om man skal ta og bruke de her. Mye for å få se på hvordan det utspiller seg. Jeg er veldig, veldig spennende på å se på hvordan det utspiller seg. Så jeg skal i alle fall ha enda mer av dem her nå. Skal vi se, kommer oss bare inn her. Og så lager vi noen raske spruce stairs. Sånn. Og så hopper vi på toppen. Toppers. Og siste. Siste mann. Kom igjen nå. Lange mann lurer alle. Siste mann lurer også alle. Der. Og så skal vi ta oss og gå i gang med det byggverket her. Og det gleder meg masse til, for jeg synes det her ble et veldig, veldig kult byggverk. Jeg er litt usikker på om kanskje det blir litt nærme, men vi får aldri så skje. Vi får se. Skal vi se her nå. Setter vi opp den her nå, på den siden der. Nydelig. Sånn. Så får vi et litt overhang. Her, kompis. Kjører du det? Kjører du det, Storm? Storm 2-0. Kjører du det? Der. Og så skal vi se, da gjør jeg sånn, og skal vi se her nå, der. Og så er vi veldig snart ferdig. Så må vi jo selvfølgelig også komme oss opp på toppen her da. Sånn vet du, da har vi ferdigstilt den, og se hvor fantastisk det her ble. Altså, det her ble jo nydelig. Kanskje jeg kan ta og sette opp denne sånne her. Så vi får fullført dem. Kanskje vi tar slabs eller trapdoors. Det så i alle fall betydelig mye bedre ut med dem her nå. Det så litt mer, hva skal jeg si, mye mer fullført ut. Jeg synes det. Dette synes jeg var råkult. Men jeg skal bare ta og dobbeltsjekke her nå ved å bruke trapdoor i stedet for. Kanskje ser denne kule ut. Det ser litt mye kortere ut. Jeg er litt usikker. Du får ta oss og legge en kommentar i kommentarfeltet om hva du synes om vi skal ta oss og kjøpe med trapdoors, eller om vi tar og kjører på med slabs, så får jeg kanskje bare gjøre det om. Men jeg synes i hvert fall dette så veldig komplett og veldig, veldig fint ut. Kan vi se her nå, vet du, da er det en ny dag, og da har vi den store brønnen vår, så her kanskje flytter jeg litt mer til høyre igjen, altså det er et så veldig stort bygg, men det tar vi plass, det gjorde det. Men altså, jeg var veldig stolt av det, jeg synes det var veldig, veldig kult. Fantastisk, da er det bare å ta oss og kjøre på og mine av blokkene som er her. Hey, en chest som har masse sånne musikksymboler, noter på seg. Ok, book and quill, jaha, hvorfor i alle dager får du det? Musical chest, spennende, og disk.
Fett. Ok, det som jeg tenkte litt på, folkens, at det her er jo ocean-facen. Altså, det her er fasen hvor det spåner mye fisker og sånt der. Så jeg lurer på om hvis jeg gjør sånn her, sant, så renner det utover. Den er greit, sant? Da vet jeg i alle fall at det renner utover. Det jeg ønsker å gjøre nå, at jeg ønsker litt annet liv her. Så jeg tenker å ta det umiddelig, for jeg kan ikke plassere noe her. Jo, det kan jeg faktisk, det kan jeg. Nydelig, ok, ja, men da går det mye vi finner. Så tar jeg, og så kjører jeg på med å gjøre sånn som det her. For hvis noe det spåner noe fisk, så vil jeg veldig gjerne spare på dem. Jeg vil veldig gjerne ha fiskene, så kan jeg ta oss og leve her nå. Det har jo bare vært helt kongen over igjen. Nei, prikken over igjen, men ikke kongen over igjen faktisk. Hør her nå. Så hvis jeg spåner fisker nå, så plasserer jeg ut en bøtte her nå, og så flyter jeg dit over. Hey! Oh! Get him! Get him! Get freaking dead! De har tried den sånn! Og du, kompis, ikke nærme deg skilpadden min! Nei! Pass, kompis! Pass deg! Oh, vi klarte det! Vi fikk faktisk en try-in-end også! Ah, syke! Det er i alle fall noe jeg ikke ønsker som her! Men se kompisen min da! Er kompisen min trives jo som bare det! Ah, digger å se det altså! Jeg digger virkelig å se det! Jeg vet du, kull, prismarine, enda med clay faktisk. Skulle ikke tro at vi trengte det. Men i alle fall, her kjører vi på. Med fisk. Oi, han døva instant, den. Tactical fishing faktisk. Ok, redde han noe? Jeg gjorde ikke det. Jo, jeg redde han! Altså, jeg var sikker på at jeg drepte den, men det gjorde jeg ikke. Jeg plukket den opp, jeg. Ok, det der var nytt for meg. Det var noe veldig, veldig nytt for meg også. Men det var veldig, veldig stilig. Jeg digger tactical fishing, det har jo så absolutt rett det. Fy flate, det har ikke lang tid på det der også. Skal vi se her nå. Og dried kelp, hva er det jeg trenger dette? Sea pickles, prismarine, andre kule ting som jeg ikke trenger. Hva svarteste skal gjøre med dried kelp egentlig? Oi, herregud! Hold vekk, hold vekk! Steike, syke! Jeg døver! Jeg kødde ikke, jeg døver! Skal vi se, jeg trenger mat! Og så får den der svære driten bare komme seg vekk. Hold vekk! Datt ut. Nydelig. Takk. Lov for det. Fy flate. Ser du som jeg er klar for å fighte deg, eller? Er jo ikke det, vet du. Ikke i det hele tatt. Glem det. Så langt unna som overhodet mulig. Oh. God damn. Den vil ha drept meg ut. Den vil ha drept meg. Det var ikke snakk om. Den vil ha faktisk drept meg, dem. Ok. Kult. Da er jeg klar for å fighte. Oh. Ok, dere dreper hverandre, ok. Den tryouten her, den skjøter jo utrolig mye også. Skal vi se, jeg må bare ha ut med liv, da. Der da, de dreper hverandre, meg. Ja, men da blir det jo hele lett meg sånn, de dreper hverandre. Skal vi se. Der, og så bang. Der, nydelig, og bang. Crit, nydelig. Ja, nei, men da har jeg masse tryouten som står her. Kan jeg plukke dem opp, eller hva? Storm, hva skal vi gjøre med det her, hæ? Storm 2-0. Storm Merino, hva skal vi gjøre med det her, Storm? Hva er det som gjør med alle tridents som er her? Fy flate at det går an her. Kan ikke plukke dem opp, vet du? Altså, jeg vet ikke om det er bare meg, men jeg føler at det er ekstremt mye på det nivået her. Altså, jeg tror jeg minet garantert over 2000 blokk er bare på fasen her, så jeg føler at nå er jeg faktisk veldig, veldig klar for en oppgradering. Men det som er greia her nå, at jeg vil jo selvfølgelig ha med dere oppover. Skal vi se? Jeg er jo ikke spennende. Jeg får ikke mye spennende av det her lenger nå. Altså, jeg synes at kisten var spennende i starten, for da kunne jeg liksom få litt mer, men nå er det liksom sånn, nei, trenger man det her? Man gjør jo ikke det, vet du. Du får bare noe sånn småttig, noe som ikke er så veldig bra lenger, eller? Skal vi se her nå, da? Jeg må bare være sinnssykt raskt, hvis jeg kommer noe fisk, og det tror jeg det kommer til å gjøre veldig, veldig sannsynlig nå. Skal vi se her nå, da? Men altså, jeg er sykt klar for en ny oppgradering, altså. Jeg er veldig spennende på å se på hva som er på fase 4, da, med. Her er episode 4, da. Skal vi se. Nydelig. Oi, se her da, folkens. Sjekk her da. Herre er gode nyheter. Herre er veldig, veldig gode nyheter, da. Da får jeg fått denne fiskeliv her, da. Nydelig. For det her, det er bøttene, så kunne vi selvfølgelig også bli fri fiskene, for vi vil bare på en måte spare på dem, da. Hei, og der kan du oppgraderinga. Nydelig. Nei, det er herlig, folkens. Det er faktisk så herlig. Så da, pufferfish, ut med deg. Nemo, ut med deg. Nemo, hvor blir det da, Nemo? Der da, sånn. Der da, sånn. Og der, supert. Thank you so much. 5, 4, 3, 2, 1. Og den nye fasen, folkens, er Jungle Dungeon. Alright, spennende. Så det er jungel, altså. Det kjente å bli veldig, veldig spennende. Og hva er det som kan leve i jungelen? Bambus og panda. Det tenker jeg med en gang. Og selvfølgelig saplings, da. Men her, ja. Nydelig. Masse kobbelsån. Åh, digg. Men det er ikke noe, det er veldig gjerne ønsket da, det er jo selvfølgelig, det er mye trær, og det er mye myr, ja, sånn her, masse kobbelsån, det er jo fantastisk det jeg får nå.
Det er jo en veldig, veldig kul blokk også å implementere i byggmerkene. Så det er veldig, veldig stilig. Så, oi, diamanta, nydelig. Og redstone, hva er du? Nice! Ah, herlig, enda mer! Ja da, let's go! Altså, det er jo ikke vanskelig å lage noen farms heller, så det kan vi ta oss og kjøre på med en eneste gang. Så hvis du har en farm som kan ta oss og lage med så litt redstone som vi har nå, så sleng ned den i kommentarfeltet. Ta oss og gjør det. Altså, noen vei så har vi veldig til ressurser, men er det en eller annen liten farm som kan ta oss og lage, så ta oss og kjøre på med en eneste gang og si i kommentarfeltet. Skal vi se, vet du? Parrots? Papagøya? Så stille, hæ? Så stille. Hvordan i alle dager skal jeg ha mulighet til å spare på dere? Altså, vet ikke. Dere får ta bare kose dere så lenge dere klarer rundt her. Nydelig. Oi. Hva som skjer her? Cocoa beans! Nice, hyggelig. Så fantastisk. Vines får vi her også. Og da er jeg spent til å se. Kommer vi til å få noen saplinger nå? Vi har jo fått saplinger. Jeg tror vi har fire for at det skal ta gro. Så da får vi ta oss og se for det grensen. Da skal vi ta oss og se noe om det gro eller ikke. Hva som skjer. Så kan vi lage cookie fabric. Altså, vi kan lage masse cookies. Det har vært nydelig. Hei! Det er snakk om. Vi fikk en panna. Vi fikk en panna. Halla, kompis. Halla. Skal vi se. Hvor du kan være? Hvor du kan kose deg? Jeg vet ikke om jeg vil slenge deg i bingen der, men jeg har en liten idé. Jeg har en bitteliten idé som kanskje du kan kose deg med. Skal vi se her nå. Har vi noe wood, eller? Du kan ta oss i bruk. Masse wood her. Og så går det kraftig til det. Skal vi se. Ja, panna. Bare hold deg langt unna andre av det nå. Slutt. Kom der. Og så setter jeg i båten her, ok? Setter jeg i båten. Sånn. Og så må vi ikke være vrang, ok? Det her er en enkel jobb, ok? Kanskje vi er på samme høyde som deg også. Sånn. Og så tar du den her. Så bare setter jeg i båten. Der, ja. Nydelig. Og så kan vi ta oss inn en tur hit. Hæ? Er ikke det koselig båten her, hæ? Hvor koselig båten her? Storm, ta oss og pass på kompisen min som er på båten her, da. Ta oss og pass på pandaen. Hvis dere har et navn til pandabjørn, så får du da og kommenter det under i kommentarfeltet. What the actually shit, hva skjedde der? Her har vi to lama, og vi har en wanderer som har vært her også. Hei? Du satt deg fast der, du. Så her har du jo med en god del ting. Men du har jo med absolutt ingen verdensting som jeg har tenkt, da. Det eneste som jeg tenker på å gjøre noe med, det er at vi tar, og så skal vi se nå hva vi kan ta oss og få her. Sånn, da har vi en god jungle wood, da får vi en god del dirt. Skulle gjerne ønske at vi har fått enda mer dirt her nå, enda mer lille greier. Enda en pandabjørn, kjempebra. Jeg vet ikke hva jeg skal ta oss og gjøre med, sorry kompis. Jeg har ingen verdens anse. Enda mer bambus, det er nice. Skal vi se ut i den her, hvor vi tar oss og lager en etappe opp her nå. Fordi jeg tenker på den her, da. Som jeg har sagt dere, så tenker jeg på at vi kjører en sånn her. Ok, så kjører vi på en sånn, og så kanskje en sånn en der. For eksempel, kjører jeg på med en slab endeset der, sånn. Og så skal vi kjøre nå, der. Vent da, kanskje jeg blir litt mer finere hvis vi kjører på med i stedet for kanskje en... Jeg vet ikke, så bruk det jeg har da, selvfølgelig. Sånn en der. Og så kanskje en wall der, med eventuelt en endsite på toppen. Eller kommer som en er. Endsite der. Og så kjører vi på med å lage den her en toppe opp. Sånn. For eksempel. Det kan jo gå der her, kan ikke det her, folkens? Sånn. Der. Og så ble det litt spennende hvis jeg har den sånn som det her også, tenker jeg. Sånn, der, og skal vi se, nå skulle den her på utse da. Jeg vil gjerne ikke ta med dørten faktisk, for å være ærlig. Jeg skal altså få det til å skjønne oss ut. Det er fast bestemt på at jeg skal få det til å skjønne oss ut nå. Gjør litt av den vågen, kanskje sette den ut sånn. Ja, implementere litt av den finere som det her også. Det tror jeg bare er sunt. Der da. Men, da tenker jeg at vi tar oss og avslutter episoden for denne gangen her. Kanskje ikke har gjort så veldig mye produktivt akkurat her nå, men vi har fått det veldig masse. Som sagt, det agendaen var for denne episoden her, vi skulle ta oss og få med liv, og det har vi. Masse nye planter, masse nye bambus, cocoa beans, skildpadda, panda, masse monstre, masse spennende skjedd episoden her, og jeg gleder meg masse til å fortsette. Så tusen takk for å stoppe videoen her. Hvis du likte den, så gjerne legge en stor tommel opp, gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet, og så gjerne også abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det før. Så snakkes vi veldig snart. Ha det godt.